Samskapning for meg handler om å jobbe sammen for å få fram de beste løsningene knyttet til problemstillinger eller utfordringer vi møter på. Det er jo behov for at våre masterstudenter på UiA kan jobbe tverrdisiplinært, men også faktisk evne å jobbe med reelle problemstillinger, som jo ikke er sånn som de står i læreboken. Og det er jo det vi prøver å lage et rom for her på CoLab. Som student så går du da gjennom en opplæring sammen med oss, hvor du får gjort alt fra intervjuer og hvordan du forbereder deg til å gjøre innsikt på ulike måter, og hvordan du tar denne innsikten tilbake til konseptutvikling og lager løsninger på dette. Det at du kan samarbeide med andre som du ikke har studert sammen med i 3 år allerede, for eksempel. Så alle er nye, og alle må finne sin plass i gruppa. Det skjer bare med å være sammen og løse problemet sammen, da. Vi gir studentene mulighet for å jobbe litt eksperimentelt, også litt kritisk til hvordan forstår vi problemstillinger i samfunnet i dag. Så selv om de jobber med en ekstern partner, så får de også lov til å ha den der litt sånn kritiske vinkling inn mot det. For det er jo der samskapingen skjer, når vi også tør å gripe kritikken, så å si. Det å utforske de subjektive virkelighetene som både partnere har, men også hva du som student kan bidra med, din helt nye kunnskap og din helt ferske læring, er ekstremt viktig. Alt fra folkehelse til utøvende musikk, ingeniørstudier, kommer sammen og klarer å finne løsninger på helt nye måter og se hvordan man anerkjenner og lærer av andre fagfelt. Ja, det er nok noe av det som har vært det mest givende, og det er derfor jeg gleder meg veldig mye til neste år.